Alessia Trost fra Italia, høyde 1,91, første forsøk. Hun var også med i stevnet i Roma. Her hun går hun over 1,91. I Roma stoppet hun på 1,85. Og ble nummer 9 der. Hun er borte i lista her også, men den blir liggende. Og så ønsker vi velkommen til Diamond League i Birmingham, og også til seerne på NRK1. Vi skal fortsette på denne kanalen nå fram til klokken 18. Og dette var Isobel Pooley fra Storbritannia som gikk over i høyde. Og lista er kommet opp på 1,91, og Isobel Pooley har ingen riv i konkurransen. Og differensier treninga, at det går rolig når det skal gå rolig og fort på det som er hard trening. Og så er det Laverne Spencer fra Santa Lucia i det tredje forsøket på 1,91 i høyde. Det er 1 centimeter under hennes årsbeste. Den personlige rekorden er 1,98. Satt i 2010. Og her går hun over i tredje forsøk, og er da den 7. som får bli med videre på neste høyde, som er 1,94. Da er det bare 2 jenter som er ute av konkurransen, og den ene av dem er Airinė Palšytė fra Litauen, som vant det første Diamond League-stevnet i høyde i Doha med 1,94. 13 blank fortsatt mulig, selv om det begynner å bli tøft. Og Ana Simic fra Kroatia over 1,91 i det andre forsøket. Simic, som ble nummer 5 i Roma, da hoppet hun 1,94. Tok bronse i EM i Zürich i fjor. Vil være med å holde opp fart. Og så er det 1,94 for Justyna Kasprzycka i høyde. Og det er det andre forsøket til den polske jenta på denne høyden. Og 1,94 er identisk med hennes årsbeste. Var i VM-finalen i Moskva i 2013, har ellers ingen store internasjonale meritter. Her går hun over 1,94 som den første. Treffer fint i tilløpet sitt da, og i svingbuen i tilløpet, og akselererer fint på de siste 3-4 stega. Et kort nest siste steg da, for å få riktig treffpunkt i selve satsen. Og det er 3 forsøk de har da. Maria Kurtsina også i det andre forsøket, men hun har et riv på 1,84. Så hvis hun skulle gå over nå, så vil hun plassere seg bak Kasprzycka. Kurtsina, som ble kåret til årets Rising Star i europeisk friidrett i fjor. Altså den beste av de unge lovene. Ble innendørs verdensmester i fjor. Og går over 1,94. Har en personlig rekord på 2 meter fra Diamond League-stevnet i Paris i fjor. Årsbeste er 1,95, og neste høyden i dag er 1,97, som de skal prøve seg på.
Och så är lista i höjd på 1,97 och det är första försök för Camilla Litschwinko som går över och tar ledelsen i konkurrensen. Hon måste alltså ha tre försök på 1,94 men 1,97. Det tog hon i första försök och tangerar sin egen årsbäste. Är tre gånger polsk mäster. Och blev nummer tre i Roma. Då hoppet hun också 1,97. Det blir det som kallas snikse över.